Det er på tide å drepe Ender Dragon og dermed lukke igjen eventyrboka. Vi startet på en singleblokk og grindet oss blokk for blokk og bygde her drømmeparadiset. Apple-inspirert park med villager trails på innsiden, en stor hestestall, drivhus til irriterende bier og et stort og luftig gårdshus for kua og søva, effektiv kobbelsongenerator, stor armor farm, gigantisk mob farm og til slutt våre svevende nederportaler. Og det der var Ender Dragon som roper på oss. Med livets minnsats ønsker jeg deg varmt hjertelig velkommen til siste episode av Minecraft Bomblock. Så vi har minnet 6200 blokk, så jeg aner ikke på hvor lang tid det kommer til å ta før vi eventuelt tar oss og kommer oss til det end. Men det skal bettre meg ikke være lenge til, altså. Virkelig ikke. Litt kull også. Jeg har masse charcoal. Jeg har masse gull også. Wow, the end is near. Der kom en. Men før vi bokstavelig talt hopper videre, her er mine tre mål for episoden. Vi skal slakte Ender Dragon i småbytta og lage en rullekebab med mediumsterk saus og ikke mais. Deretter skal vi komme oss til en N-City og ta en bjørn og moxnes. Vi skal stjæle solbillet. Nei, jeg mener elytra. Og til slutt, se over alt vi har bygd. Altså, se her. Her kommer den. Ja da, se bare. Her kommer den. Da skal dere sugarboxen komme. Der igjen, der igjen, der igjen. Haha, snakker jeg sånn. Ja, ok. Ja, men du vet ikke hva? Dette fungerer jo dritbra. Nice, takk skal du ha. Ok, folkens, da. Ny oppgradering her nå om 3, 2, 1. Og hva er oppgraderingen? Afterface. Ok. Nice. Så da får jeg egentlig bare masse sånn random. Villager! Fernando! Hallo, brusjon! Hey, yo, what the fuck? Ok, folkens, da er jeg klar for å utforske The End. Her har jeg min siste Eye of Ender, og da kjører vi på med å plastere ut den, og der... Skal vi kjøre noe, hvor har vi Ender-dragen da? Der har vi død. Så det første vi må gjøre, vi må ta og ødelegge dere her beaconens. Så jeg tror det skal være mulig til å faktisk ta og skyte igjennom meg. Skal vi se. Jeg er så flink, jeg spiller her! Stop the cap. It's a cheat code, brother! It's a cheat code! Jeg vet ikke hva du gjør på meg, men ja, ja. Så lenge du ikke tar meg, så går det helt fint. Kom igjen nå. Ikke bom. Der, ja. Skal vi se. Den mangler jeg. Oh! Der kommer den, ja. Ok, så med livet min sted, så kjører jeg på. Vi må opp dit. Jeg har endepøls, hvis jeg har fått dette ned. Jeg gir jo meg tyngre enn endepøls, men altså, I don't give a damn, jeg skal det. Oh, se der, han prøver å ta meg. Han prøver å ta meg. Han er gæren. Det vil jeg nok si at det er jo egentlig, men vet du hva? Vi kjører på. Ikke slå meg ut. Oh, nice. Ok, og så kan jeg ta og ødelegge den der. There we go. Vi må ned, vi må ned, vi må ned, vi må ned! Woo! Det er noen stilling jeg som bygde der da. Ser støkt ut jo. Vi har en siste igjen. Med livets innsats, så kjører vi på. Kom igjen nå, kom igjen. Vi har en halv sek til å få klare det her. Kom igjen nå, bygg, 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 bygg. Det var ikke noe blocks. Ah, god damn, bro da. Dette må gå. Ja da, jeg klarte det. Nice. Da er det bare å kjøre på og ta den. Kom igjen! Oi, det var klurt, det var klurt. Jeg skader jo ingen verdensting på den da. Ja da. Kjør nå på i hvert fall. Skader ingen verdensting, men sånn er det. Enn om bare vi kunne vært vannet her. Enn om jeg kunne puttet en saddle på her. Ja, tame her. Fôr jeg med noen epler eller noen hodeskaller her, or really no, man. Det kunne vært beste vannet. Det er ikke noe han prøver å ta meg. Nei, ok, det er ikke. Det er noe jeg prøver å ta han. Kom igjen nå. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Først gikk av. Brusjen! Kom tilbake! Nei, nå synes jeg du er feg, ass. Kom hit da. Prøve løypekjøring også, jeg. Tror du en alpinist? Skal du skjønne? Kom igjen da. Wow. Der, vet du. Ja da! Nei, vet du. Deilig. Se hvor nydelig det er, folkens. Se hvor nydelig det er. Dette er så nydelig. Masse experience points for deg også. Men, vet du hva? I don't really care about the Ender Dragon. Vet du hva jeg bryr meg om? Jeg bryr meg om den der. For hva skal vi? Hæ? Hva sa du? Hva sa du? Elytra? Ja, absolutt. Absolutt. Skal vi ende på det? Der ja. Remote getaway. Det var faktisk veldig nærmere flott ut. Da kjører vi på rett til mainland. Å fy flate, hvor mye Enderman som var. Holy shit! Nei, så hadde jeg kom. God damn! Jeg har ikke noe elytra, ass. Ikke enda i hvert fall. Nei, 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 nei. Glem da. Så søk i alle fall det fortsatte. Vi skal klare å finne en elytra. Jeg går og går og 20 minutter og tusenvis av blokker senere, så har jeg enda ikke skjedd en skit av noe som helst. Bare vandre rundt med alle mine Enderman Bros. Ja, og det er greiene der da. Altså, jeg aner jo seriøst ikke på hva det der er for noe. Altså, hva faen er det der egentlig? Uansett, jeg gir aldri opp. Jeg skal finne en elytra og la meg sulte ihjel om det er nødvendig, for denne elytraen, den er min. Ja, og pris da, liker vi den. Yes! Endelig! Sjekk her, folkens. Håper virkelig at det er et sånt skip der, for jeg ønsker så sinnssykt å få dere Elytron.
Hopp, og kommer meg over dit da, med en pøl. Der har vi, vet du, nydelig. Åh ja, da vi finner faktisk det første vi finner nå, der finner vi faktisk et skip også. Man kan jo bruke seriøst flere timer på bare et spring rundt ned og ikke finne dritt. Ja da, og sitter det end of the game. Du skal så en topo, ja. Dæven. Dette var svært. Skyt meg opp til toppen. Steike! Dette er sykt! Ja da, relax. Relax, jeg skjønner. Steike, syke! Vet du hva, ta en pause fra det der. Steike, han ikke har vi her da. Skal vi se Golding Note. Oi, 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 Diamond Horse Armor. Deilig. Hva er det for da? Wow, det var den, ja. Snakker jeg, så. Halla, folkens. Neste minutter her nå, så er det ingen facecam. Jeg har ikke glemt å trykke på record. Jep. Det tar 30 minutter, og så må jeg trykke på record på nytt igjen. Sånn er livet. En YouTuber. Anyways, så det som er planen min nå da, at hvis jeg skal bygge ut en liten sånn bridge sånn som her. There we go. Så vi oppe ned her, og så skal vi se hva har vi inn her. Vi har instant health, det er jo en fin ting å få. Og der har vi lytron, sammen med oss en shulker. Ja, luring her. Jeg sier bra det. Og med der så får vi oss diamond leggings. Wow, den er faktisk så bra. Curse of binding. Ja, det går noe helt fint. Det er mye stemrand der, så det binder jeg som du vil. Og da, folkens, da har vi selvfølgelig våre nydelige elytra. Skal i sted limit, altså du får seriøst sagt det. Og da, folkens, da er det endelig klart det. Ja, vi må selvfølgelig også ta mer hodet her også. Altså, er det safe, eller? Ja da, det er safe. Fikk ikke plukket opp. Men det var fint. Det var fint, fordi vi har elytra. Se på her da, hæ? Nei, den her var liten. Den var veldig liten faktisk også. Men kiste den, vet du. Wow, den her var syk. Ja, takk. Så da ble det i hvert fall å få tak i seg en enderpøl, og så ble det å head straight back home. Vi må også da også finne en sånne gate, men altså det skal ikke være vanskelig i det hele tatt å finne en sånne gate som er, eller? Skjø der, ja. Jeg finner bare til meg enda en NCD og en portal. Altså, jeg tenkte sånn, hva finner først? Portal eller NCD? Altså, vet du hva? Det ble seriøst begge to. To fløer i en smekk. Vet du hva, folkens? Følg med på det her. Nei, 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 nei. Altså, kommer vi oss hjem, tenkte jeg. Wow! Oi, oi, oi. Hva skjer borte i distansen der? Oi, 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 oi. Er det en? Oi, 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 oi. Slapp av nå. Slapp av nå. Hvis den der har en skute, så skal jeg battre meg dit. Ja, det har den, vet du. Å, den har det, vet du. Don't ask me twice, sier jeg bare. Takk skal du ha. Skjønner ikke hvorfor jeg blir så gira, men hver gang jeg finner noe som er sånn skitbra, så blir jeg overrasket. Jeg holder ikke på å ødele den andre. Just saying. Ja, fy flate på denne episode. Helt sykt. Og da, folkens, da kan vi offisielt ta og så legge hele det kapittelet, hele serien, hele eventyret her i en konvolutt, og seal it and throw it in the shelf. Neida. I alle fall, vi kan ta oss og lukke historien her, for det her var seriøst en fantastisk morsom serie, altså OneBlock-serien her. Jeg digger OneBlock, jeg synes det er så fett. Jeg må bare ta en liten sånn seiersrunde her rundt omkring på røya her. Altså, se hvor fin øya var det her, ja. Her har vi øya våre, med elytra også. Ja, det er så vilt. Det er så nice. Jeg lurer på om den her har suttet dritnice her, ja. Og så tar vi nummer to også, som jeg har i sjukkeboksen vår. Den har jeg ikke her. Den har jeg selvfølgelig i endkista mi. Vart nervøs der. Og plasser den andre enn der. Og da, se bare her, folkens. Nei, men du kan, folkens, det her er nydelig. Tusen, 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 tusen fra dypt fra hjertet mitt. Tusen takk for at du så på episoden her. Tusen takk for at du så på serien her. Jeg synes det har vært råfett, råkult. Da legger jeg en stor tommel opp på videoen hvis du allerede ikke har gjort det. Kommenter under i kommentarfeltet og abonner. Ikke minst, hvis du allerede heller ikke har gjort det. Du får følge på Instagram, du får følge på Snapchat, du får joine Discord-kanalen min. Absolutt alle linker finner du under i beskrivelsen. Jeg har brukt så sinnssykt mange timer på å liksom prøve å finne design på alt det her. Bygg alt det her, ikke minst. Det har vært et eventyr uten like, men nå ender eventyr her. Vi lukker historieboka. Så tusen takk nok gang. Jeg har sett virkelig, virkelig, virkelig stor pris på det. At du har sett på det her. Det har jo vært dødsfett. Jeg digger Minecraft. Det er et super kreativt spill, og det er akkurat det ikke. Så tusen takk nok gang for tredje eller fjerde gang. Takk for dere så på. Snakkes vi igjen med en ny Minecraft-serie. Veldig, veldig start. Og hva blir det? Blir det vanlig Minecraft-serie? Eller blir det kanskje at jeg overlever i en superflat verden?